Takk, president. La meg først si at det er mange partier som har tatt til ordet for en større kartlegging, og jeg mener at vi har et godt kunnskapsgrunnlag allerede i dag, sånn at det ikke er behov for at vi nødvendigvis bestiller nye kartlegginger fra Stortinget sin side. Men for å gå til spørsmålet til justisministeren, så vil jeg først takke henne for hennes engasjement også i denne her saken gjennom sitt innlegg, og jeg deler også de betraktningene som blir gjort rundt at dette kan være krevende å iverksette tiltak mot. Men det er like fullt veldig viktig at vi nå får på plass mer håndfaste tiltak også i tida fremover. I forslaget som det også er bred tilslutning bak, så er det jo et eksempel som er nevnt at det kan være aktuelt med en handlingsplan. Og det håper jeg også at justisministeren vil følge opp. Vil regjeringen følge opp noe med en handlingsplan, og er det noen konkrete tiltak som statsråden allerede nå ser at hun vil iverksette for å ta tak i dette alvorlige problemet? Statsråd. President, takk for spørsmålet og anerkjennelsen. Først vil jeg si at det er allerede sånn at de relevante sektorene på det området her har fokus på problemstillingen, og det tror jeg vi skal være glad for. Når det gjelder for eksempel disse rapportene fra Proba, så er det noe vi har fått ganske bredt ut, sånn at de også kan være til nytte. Så skal vi selvfølgelig følge opp det som ligger i Stortingets vedtak og komme tilbake når vi har vurdert hvilke tiltak som kan være aktuelle. Når det gjelder en handlingsplan, så ønsker jeg ikke å stenge dørene for det, men må vurdere det noe nærmere. Men jeg vil også si at det er flere grupper og diasporamiljøer som vi vet står i opplever undertrykkelse i Norge, og derfor mener jeg i utgangspunktet at en handlingsplan må kunne favne bredt, sånn at ikke noen blir ekskludert.